er lei av det. Nei, nå vil jeg lage maten sjøl, fra bunn til munn. Alt skal være ferdig i byen, og helg er det sunt nok det. Nei, nå gjør jeg som han Hellstrøm, og rydder opp i ny og ne. Mat og dårlig vane er en god kombinasjon, når det er snakk om å lage TV der det hjelper en person som helt har mista gnisten til å leve sunt og godt. Blir det tida som bestemmer vanen, om det er fargerikt og smaker godt? Jeg har prøvd de aller fleste, prøvd det aller meste, jeg er lei av det. Nei, nå vil jeg lage maten sjøl, fra bunn til munn. Alt skal være ferdig i byen, og herlig er det sunt nok det. Nei, nå gjør jeg som han Hellstrøm, og rydder opp i ny og ne. Kultur er også viktig, en gammel tradisjon. Kosten må være riktig, det sier alt om din person. Jeg skjønner kanskje mer og mer når jeg ser ut som jeg gjør. Nær må nok noen andre boller til for å leve slik jeg gjorde før. Jeg har prøvd de aller fleste, prøvd det aller meste, jeg er lei av det. Nei, nå vil jeg lage maten sjøl, fra bunn til munn. Alt skal være ferdig i byen, og herlig er det sunt nok det. Nei, nå gjør jeg som han Hellstrøm, og rydder opp i ny og ne. Jeg er lei av det. Nei, nå vil jeg lage maten sjøl, fra bunn til munn. Alt skal være ferdig i byen, og herlig er det sunt nok det. Nei, nå gjør jeg som han Hellstrøm, og rydder opp i ny og ne. Ja, nå gjør jeg som han Hellstrøm, og rydder opp i ny og ne.